har den røde Audien og den hvite Audien gjort i dag? Hoppe. Hoppet? Hvor da? I Dumpa. I Dumpa, ja. Oppe i hytta. Jeg var litt redd. Var du redd, eller? Nei. Nei. Mamma! Mamma var litt redd? Hvem er det? Du, først kjørte Rolf. Onkel Rolf. Ja. Og så kom? Vi. Hvem var vi, ja? Hæ? Og så hoppet vi ned i Dumpa. Og så spratt vi opp igjen. Hæ? Ja. Vi kjørte ned fra hytta i dag, vet du? Ja, vi har vært på hytta i påsken, vi. se på, du ruller, se på den da. Se på traktoren da. Er den fin, eller? Ja, det var sånn. Hva er det du skal for noe nå, da? Hva skal du nå? Lukken døren. Lukken døren, ja. Du, har du tisset bussen i dag, da? Ja. Hva sa du? Sa du ikke fra? Nei. Sa du ikke fra til mamma? Og sitte. Hva? Sitte. Er det bra? Du, hvem var det som satt i den hvite Audien? Jeg vet ikke. Det var? Tante Mia. Nei! Ja! Det var... Hvem var det som satt i den hvite Audien som dumpa i dag? Onkel. Den onkel da? Terje. Nei, ikke onkel Terje? Ja! Onkel Jan! Nei, ikke sånn det! Du er så flink og snakker! Det var så fint du sa det! Ja! Onkel Jan! Onkel Rolf, ja, så flink du var! Onkel! Ja, du har vært litt redd for å si det, skjønner du. Ja, du har vært litt flau. Det er ikke noe å være flau for det. Du sier onkel Rolf, det er sånn. Skal du... Det er det du ikke gjør. Skal vi lese? Ja. Det gjør vi. Elefantbok? Hvem er det nå? Hadde vi med den på hytta da? Ja, nei. Vi hadde ikke den her. Ja, men da må den ligge her da vel. Ja, men Truls, vi har ikke lånt den på biblioteket vel, og så levert den tilbake? Nei. Var det vår bok, eller var det biblioteket sin bok? Nei. Hvem var det? Hvem var det som eide boka? Nå vet jeg det. Tenker du på? Hæ? Var det, var den helt sånn, var det null, nei, Nelle? Nei, denne var det. Denne. Se. Hva heter han? Elefant. Nellefant? Elefant? Ja. Og så vil vi hete der. Skal vi gjøre det? Ja. Sett det her. Sett det her, så skal vi kose oss litt med den. Ja. Skal vi lese første siden først? Kan du huske hva den boken handler om? Kan du huske det? Hva var det elefant gjorde for noe? Slått deg. Han slått deg, ja. Hvorfor det da? Se. Hvorfor det, skal vi se først det bildet? Der. Kan du huske hvorfor han slo seg? Nå er han frisk. Nå er han frisk, ja. Også den er frisk. Ja. Du, kan du fortelle meg hva du så i dyreparken i Kristiansand? Også det tatt jeg til. Ikke sant? Det var til Kristiansand også, vet du, i påsken vi. Der så vi. Også der. Jaha. Hva er det du gjorde for dere? Og den sykle. Den store elefanten på den lille syklen? Ja. Hva er det som skjer så da? Hva er det som skjer da? Hva er det han gjør for noe? Den der dytter. Vi dytter ham, og da? Pollen. Da velter han, ja. Og hvor må en elefant gjøre da? Da må... Nei. Det han må på... Han må på sykehus. Han må på sykehus, ja. Ja, han må på sykehus. Han er den doktoren. Er det borte? Ja. Doktoren er borte? Nei, men da mangler det noen sider her, Truls. Ja. Hvor er det? Det var ikke deg. Hva? Se da. Har du laget den selv, eller? Ja.
hjemme. Å, verden så flink. Hvordan har du laget denne? Med nese. Har du sydd det litt? Ja. Å, så fint. Ja, Nellefant er en stor elefant, og han skal ut og sykle en liten tur. Men så kommer alle vennene hans, som begynner å dytte ham. Ja, de gjør ikke det for å være vonde mot ham, men de vil bare leke. Men så dytter de så hardt at en elefant faller av sykkelen. Ja. Og så kan du fortelle meg hva som skjer. Hva skjer da? Da faller den. Da faller den. Ja, riktig. Og så må han ringe til doktoren. Han må ringe til doktoren, ja. Ja. Kommer doktoren her? Nei. Nei! Det var jo... Vi hadde jo noen bilder som viste at doktoren kom før. Ja. Han er den. De er borte. Ja. Å. Den boka er bare... Det er bare tull, det jo. Nei. Og så du det til den som nei? En elefant? Ja. Ja, men vi har jo lest den nå, jo. Det var ikke flere sider. Kanskje vi skal finne en annen og finere bok? Hvem er det? Hvem da? Hvilken da heter det? Så tar vi tegnet. Så tar vi tegnet. Den er den tegnet-boka. Det er tegneboken min. Der er tegneboken din, ja. Her er den. Og farveblyantene dine? Ja. Ja, hvor kan farveblyantene dine være, Truls? Du, de ligger nok langt ned i en kasse. Nei. Åf, vi har ikke lenger orden på noen ting her. Hva? Hva var det? Den. Hvem er det? Doktor? Er det doktoren? Ja. Åh, den som manglet i boka. Da tar vi det. Han er den. Se, den må vi. Den må vi. Nå har vi alt sammen, tror jeg. Hvem er den da? Ja, det kan du lure på. Det var et godt spørsmål, Truls. Helt riktig. Sånn. Så sier jeg, de må få tak i en doktor. Se, der ringer vennene til en elefant til doktoren. Så. I et sykehus. Ja. Og så kommer doktoren. Riktig. Og nå tar vi ikke på annet det. Ja, og der kommer sykebilen, er det det? Ja. Og hvem er det da? Hva gjør de da? Hva gjør de to mennene der? Jeg vet ikke. Hva er det de holder i hendene sine? En bå. En bå. Jeg vet ikke. Båre. En bå. Hva gjør de der, ja? Den. Og så surer den. Kjører den, tenkte jeg sagt, ja. Der bærer de en elefant på en. Båre, ja. Hva skjer nå, da? Hvem er det? Doktoren? Ja, hva sier doktoren da? Fy! Nei, han sier ikke det vel? Han sier, vær så god, bare kom inn, siden dere er venner til en elefant. Så kan dere bare komme inn. Og hva er det de har med seg da? En pakke. Ja, de har en pakke der, som de gir til en elefant. Hva er det en elefant har gjort med det? Løp igjen. Jeg vet ikke. Han falt, vet du, av syklen. Hæ? Han falt av syklen, vet du, husker du? Ja. Ja. Skal vi legge oss, eller? Nei, nei. Har du ikke lyst? Nei. Skal vi bare lese denne her, da kan du legge deg etterpå. Skal vi gjøre det? Hm? Nei. Jo. Nei. Kommer det ned? Nei! Kille deg, kille deg. Nei. Du klarer ikke å stoppe, sier en elefant. Hva er en elefant gjør for noe? Hva gjør han nå? Jeg vet ikke. Han kjører rett i... Veggen. Rett i veggen, ja. Han er den. Rett i veggen, og hva skjer da? Alle steder. Alle steder, ja, har han fått ødelagt både armer og ben. Ja, så når man ligger på sykehuset veldig lenge... Han er armen. Armen har brekt også, ja. Nå er han litt sint på vennene sine som gjorde det der sånn enda en gang.
For vennene hans må lære seg å tenke før de handler, før de gjør noe. Ikke sant? Da tar vi... Her tar vi det. Nå skal du legge oss, Truls. Nå skal du lese mer i senga. Kan du legge deg i senga, så... Nå har du fått den der... Har du fått noe tante Ellen? Ikke den. Hva er det for noe? Er det en dress, eller? Nei. En bukse? Ja. Med bukse. Smiler? Ja. Men så kjempefin den var. Men du, Truls? Ja. Hvorfor har du den på i dag? Fordi det er... 17. mai. 17. mai, ja. Det er helt riktig. 17. mai 1979 i Sørkedalsveien. På Røa. Ja. Vet du hva jeg har laget til deg nå? Et lite stykke brød med pølse på. Ja. Nei. Og så har jeg et glass melk til deg. Nei. Nei, vil ikke ha melk. Vil du ikke ha melk? Nei. Oh, hvorfor litt det? Hvem kommer til oss i dag? Paulina. Riktig, og? Og Bent. Og Bent, ja. Og vi får håpe at det blir sol i dag. Du tror, hvis det hadde blitt sol i dag, ja. Da kunne vi alle sammen spise bløtkaken ute i haven. Ja. Men hvis det ikke er noe særlig godt vær, da, ja. må vi spise. Inne. Inne, ja. Helt riktig. Ja. Ja da. Når pappa var så liten som deg, da ja. Drev pappa festa på 17. mai, han. Ja. Ja, da tull og tøys, vet du. Det synes jeg smakte godt, altså. Du skjønner at pappa har kamuflert noe deilig godt her. Pappa har gjemt noe godt, fordi at så hvis jeg snakker høyt om det, da er det borte som grass under sne. Ikke sant, mamma? Ja da, så nå koser vi oss litt. Det var nam-nam, det Truls. Synes du også? Ja. Kan du fortelle meg hva du gjorde for deg i går barnehagen i går? Nei. Dere gikk i? I tog. Dere gikk i toget? Ja. Ja, et lite 17. mai-tog. Ja. Ja. I dag er det ordentlig 17. mai. Ja. Det lukter som tiss her, jeg. Det er veldig tiss, altså. Ja. Truls? Merkelig. Kost. Nei. Hva da? Nei, ikke. Tenk, det er jeg som har kjøpt det, kanskje? Nei. Nei, nei, ikke det, nei. Jeg kjøpte meg to par sandaler i fjor, jeg. Hva? Og i fjor. Ja. Hva heter det, Truls, om du har på bena nå? Sandaler. Hva? Sandaler. Sandaler, ja. Er du på kjøla nå, du? Ja. Du er det, er tett i nesa di? Ja. Du er det. Du gikk ut med en liten lite tøy på dette tøy. Ja. Du, kan du fortelle meg hvem som gikk i toget i går? Hvem var du gikk sammen med? Jeg. Gikk sammen med? Hva? Hvem gikk du sammen med i går? Kristian. Var Kristian din? Nei. Nei. Hvem andre var det som var med deg? Ja, Kristian Sandberg. Var Kristian Mia? Ja. Koselig, ja. I dag skal vi gå bort på Røa, så skal vi se på den ordentlig store musikken vi. Ja. Vi skal se på guttemusikken, og så skal vi se på mange som spiller instrumenter. Kanskje vi ser en som spiller tuba, sånn som pappa gjorde når pappa var liten gutt. Jeg skal også ha tuba. Ja, riktig. Du skal også ha tuba. Ja, det er klart du skal ha det, vet du. Gå i pappas fotspor. Ja. Det er gøy det. I går så begynte jeg også å male litt på huset, Truls. Jeg satte bare en liten prøve på huset. Men vi er nødt til å vaske ned huset med vann. Jeg bare feide det med en sånn kost. Det jeg sa var kost. Det går ikke, vet du, for den tar ikke støvet. Så vi må vaske ned husveggene med vann, og helst noe såpe som bryter ned fettet på malingen. Hva fann, mamma? Jeg har ikke mye lys. Nei. Pappas favoritt, da.
Ja, skal vi gjøre det? Sånn. Hva du sa for noe, Lys? Hva sa du til meg i sted? Hva? Nei, hva? Hva du sier for noe? Hva sa du? Hva sa du til meg nå i dag på 17. mai? Du bæsje, hvor skal du også fylle du på meg? Ah, du har en bøy! En gang til, vi hører. Du bæsje, hvor skal du også fylle du på meg? Ah, det sier du til meg? Da? En liten dutt på 3 år, sier til pappaen sin. Du bæsje, hvor skal du også bæsje du på meg? En gang. Ja, du er tullig ferdig. Ikke sant, mamma? Ja. Å, hørte du noe der? Turi, er du hos oss i dag? Ligger du i fjellet vår? Klokka er over 7:30, og det er søndag morgen, den 27. mai 1979. Og det er regnvær ut, og det er grått, og nede ligger... Hvem er det som ligger og sover nede, onkel Terje? Ja. Og Turi og onkel Terje har vært hos oss siden fredag. De kom sent fredag kveld. Og nå har Turi og Truls fått noe godt å spise på. Og et glass med melk her. Og vi har tullet litt i sengen. Og nå, vet du hva vi skal gjøre for alle sammen nå? Ja. Nå skal vi synge en sang som heter Lykke Brev. Nei! Oi, sånn. Vil du Turi? Ja. Ja? Vil du Turi? Det er Turi. Kan Turi synge først? Nei, og du ville synge en annen sang, vel, kanskje? Nei! Vil du ikke? Ja, men du, Trull! Ingen! Vet du hva? Turi ville synge da, og siden Turi er på besøk hos deg, da må Turi få lov til å synge, ikke sant? Nei! Ja, men kanskje Turi aldri vil komme på besøk til deg, mener du bare gråter og sånn og er sint? Det er gøy for Turi, vet du. Siden av dagen? Nei, Turi vil komme og besøke en Trull som jeg blir. Ja. Har du lyst til å synge en annen sang, kanskje? Nei! Han er sånn... De små gutta, de er ikke noe særlig morsomt. Har du lyst til å si noe om det? Har du lyst til å fortelle Turi til deg? Se her nå. Hva? Hva? Hva sier ikke du er noe særlig snitt, Truls? Mm. Det er litt nesten å vente på deg, du skal komme. Truls, det er pappaen til Turi, Line. Jeg tror ikke ordet er det her, Jesus. Da blir det litt morsomt på guttbåndet. Sitter du i skammekroppen, du er Truls? Han sitter i skammekroppen, han, Turi. Jaha. Da kan vi synge en annen sang, vi. Kan Turi synge en annen sang? Gubba Noa? Gubba Noa? Nei, vi ser litt i skolen. Ja! Fisa gikk til skolen, trippe, trippe, sa, i den nye kjorten. Men, trippet hun, trippet, så glad trippet, trippet, trillepippet, trillepippet. Og der sitter det en liten julvarp som gråter. Ja. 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 Skal du komme opp til oss, Trud? Kan du også være hos oss? Også, men Turi, kan du en sang til? Hæ? Kan du en sang til? Skal du bette? Kom til at vi går bette. Ja, men du og pappaen din og tante Ellen var på Christmas Star, hva heter det? Mm, og så var det ikke varmt. Det var ikke varmt, nei. Nei, det var varmt. Det var det varmt? Ja. Sier du det? Og du skjønner at den helgen, vet du, og den lørdagen og søndagen, da var
Da var din farmor og farfar her hos oss. Ja. For da var vi på en fest, skjønner du. Hvordan var det der ute på hytta da? Hva synes du? Pukk! Hva? Pukk! Pukk? Hva betyr det? Hva betyr pukka? Pukk! Hva betyr pukka? Det hela pukk på biga. Du skjønner ingenting, jeg heter Pukki. Heter Pukki Biga, er det blod oppå? Pukki Biga, blod oppå? Pukki Biga, jeg heter Pukki. Ja, jeg skjønner ingenting. Du, hvilken båt var det dere brukte da, for å komme over til hytta? Jeg tror det, jeg tar. Hvilken båt var det dere brukte? Den lille robotten? Sier jeg har så vondt jeg må ha på plass til det. Hva er det? Du skjønner at jeg skulle skru på en list helt bort fra veggen der, den hvite veggen. Mm. Og så, da jeg skrudde sånn på skrutrekkeren, så kom knokene mine bort i veggen, og den veggen den er så veldig ru. Og så fikk jeg skrubbsår der, og så har jeg fått noe skitt inn i skrubbsåret mitt, så det begynte å hovne opp. Ja, det har blitt betennelse. Og ikke må skjære alltid. Akkurat. Alltid. Ja, kanskje jeg må skjære deg, Turi. Du har rett i det, du. Ja, kanskje jeg må gjøre det. Har du slått deg noen gang? Ikke ordentlig. Det har det vært en stund. Og det har jeg fått blod, jeg har fått det. Hva har du fått der, sa du? En stubb? Hva er det du sa for noe? En stubb? Ja. Hva er det for noe? En stubb? Jeg vet ikke hva det er i. En stubb, er det en et insekt? Stubb, det er flise. Å, det er flise. Vi vet ikke det her i Oslo, hva en stubb er, vet du. En stubb, ja, var det vondt? Den er ikke der nå, i såret ditt? Nei. Nei. Hva sa du? Er det min låse? Hva? Er det mer godt igjen? Er det godt igjen? Ja. Nei, men vi skal spise frokost snart da, så vi har mye godt. Jeg har spist frokost! Ja, men skal vi ikke ha ordentlig frokost også? Nei! En stor frokost i spisestuen? Nei! Jo, jeg er fint! Jeg må sitte hjemme! Jeg må sitte hjemme! Og da tuller jeg meg av! Norsk ligger jeg! Hvem er det du leker sammen om dagen, he? Hva heter? Kjetil! Kjetil? Kjetil? Kjetil! Kjetil? Ja... Jeg sier ikke Kjetil, jeg sier... Kjetil! Kjetil? Ja... Riktig, Turi! Jeg kan ikke snakke engang, jeg. Vi Oslo-gutter, vi kan ikke snakke engang, vi. Nei. Og så leker du med flere, vel? Jeg leker med ekle. Ekle? Ekle. Ekle Kjetil? Ja. Sier du det? Ekle Kjetil. Ekle Kjetil? Og så legger hun meg... Kjepple... Og så legger hun meg... Fyrstig... Kjepple epil... Så... Nå... Sier... Kjepple... Ja... Og så siste... Kristi... Ja... Og så leker du med... Jonathan... Nei... Jo... Jonathan har skjegg... Hva er det for piping, da? Hva er det for piping? Hæ? Hvilken dag er det i dag, Truls? Hvilken dag er det i dag, da? Fredag. Nei. Lørdag. Nei, i går var det lørdag. Da må det være... Hvilken dag er det i dag, da? Søndag. Søndag, ja. Det er søndag. Den 15. juli. Nei. Nei, Truls. Ja.
Vet du hva? Ja. Onkel Rolf har fødselsdagen sin i dag. Hvis det den 15. juli. Ja. Og vi har glemt å kjøpe noe til ham. Ja. Nei. Nei, men da må vi reise bort en tur til onkel Rolf i dag. 15. juli 1977 er det. Da må vi reise bort en tur. Truls, vet du hva han har fått for noe? Ja. En nydelig, flott, rød... Sykkel! Sykkel, ja. Han kjøpte sykkel, han skjønner du. Hvorfor ville han det? Han syntes det ville være så deilig å sykle, men det er en Jesus-sykkel! Ja, det er en Jesus-sykkel, ja. Med flott styr og greier, vet du. Den må du jammen se på. Skal vi leke sammen? Skal vi leke sammen? Ja. Og jomme? Ja, vi kan godt gjøre det. Men du? Ja? Hva skal vi gjøre med det da? Da må vi reise bort en tur til onkel Rolf, da. Ja. Ja, for han har ikke ferie, han som nå. Hvor gammel er onkel Rolf i dag, eller? Hva? Hvis jeg blir 35, så må han bli 32, da. Ja. Onkel Rolf blir 32 år. Kan du si 32? Nei. Klarer det, du? Vi skal leke på jorda. Hva skal vi leke med, da? Bilen. Bilen? Ja. Kan du ta bilen hit litt, da? Hæ? Later som dette her er fjellet. Nei. For det er et veldig stort fjell. Nei. Hva har du lyst til å gjøre da? Nei. Det er bare syv, og det er veldig grått ute. Du tror det? Ja. Hvor skal vi i dag? Jeg vet ikke. Vet du ikke det, du? Ja, men vet du hvilken dag det er i dag, du? Lørdag. Det er lørdag, ja. Søndag. Det høres ut som nesten som du skulle være Ida, du. Ja. Men du, Truls, hvor skal vi i dag? Til bed. Til? Bed. Og? Bento. Ta Vida. Ja, nettopp. Og så var det lørdag i dag, og hvilken dato er det i dag, du? Hva? Det er den 4. august i dag, Truls. 1979. Ja, hvor gammel er du i dag, da? Ja! Du er vel 3½ år, du nå? 3½ år. Det har vært så dårlig vær i år, har det ikke det nå i sommer? Ja. Hver eneste dag har det regnet og vært grått, men akkurat nå i dag, lørdag morgen, i august, da skinner sola faktisk ganske svagt. Ja. Og vet du hva? Du begynte å våkne... Nei, du begynte å leke og bråke klokka 5 i dag, du. Så pappa er trøtt som en dupp. Ja? Nei, ikke slå av. Skal vi to snart gå ut og jobbe? Du, skal vi to snart gå ut og... Gå ut og kose deg. Du, jeg spør om vi to skal snart gå ut. Og så fortsette med hundetuset. Vi holder på å lage uthus til veien vår, vet du. Da visste jeg ikke hvor du var, så kom du til glede. Åh, var det sånn det var? Ja. Ja, visst. Og så kom pappa, og så... Hva var det? Så måtte han hoppe ned i fremaket. Hoppe? Da var det høyt. Var det høyt?
Vi tror ikke, vet du hva, det toget vårt? Lilla bolla, så la gra så gott och så la bolla, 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 bolla. Nå, det er en tøysebok, sier jeg bare. Lilla bolla, bolla, gilla, bolla. Tøysebok. Lilla bolla, bolla. Ja. Men du... Lilla bolla, bolla. Vet du hva vi tror vi gjør for noe der? Vet du hva vi gjør for noe? Vi spasserer en tur til Lilla bolla. Tenk å være så fæl mot pappaen sin første dagen i 1981. Første dagen i 1981. Killa bolla bolla. Og du, vet du hva som skjedde i går da? Barbermaskinen med godt i stykker. Mamma. Killa bolla bolla. Nå kan du stå på deg. Nå kan du stå på deg. Vi tar det som står på. Killa bolla bolla. Lilla bolla bolla lilla bolla. Ikke sleik meg på nesa. Ikke sleik meg på nesa, sa jeg. Du vet da han spiser opp hele deg alt, hæ? Lilla bolla bolla. Åh, en tungehus. Tungehus på nesa. Lilla bolla bolla. Lilla bolla. Du tror, vet du hva jeg tenker vi skulle gjøre for noe? Siden det er 1981, du. Og du kan vise hva du kan telle til nå. Om du husker, de begynner på 1. Men du kan telle til 20 nå. Om du har lært 1 da. Hvordan var det de begynte? Har du glemt det? 1 døgn! Ja, 1, 2. 1 døgn, 1 døgn! Telle til 20. Nei. 1 døgn! Ja. Fort, ganske fort, å høre. Hvor fort du kan telle til 20. Ordentlig, ordentlig. Stemme. 4 kom du til, og så kom du inn. Etter 10 kommer. Hæ? Og så kommer. Ja. Ja. Det var 14, ja, så kommer. Etter 14 kommer. Etter 14 kommer. Ja. 18. 15. Nei, 18. Lilla bolla bolla. Det var 15 vel. Ja, den. Og din tater. Hvis ikke du... Hvis ikke du synger en sang for meg nå. Lilla bolla bolla. Da kaster jeg deg ut av vinduet. Ja, den er fin. En gang til, hør jeg. Lilla bolla satt og billa mi av meg. Ja, billa bolla. Mia satt på siden og så kom Silla Bolla. Og trodde det var Trulla. Mamma, Mia satt på Silla Bolla Bolla. Skal vi vise deg, jeg. Nå skal vi slå stolt. Nå skal vi slå stolt litt. Nei. Jo. Nei. Hjelp. Åh, han overfalt meg! Hva
du, syng en sang for meg først da. Hæ? Syng en sang først. Se, en som du kan. En, to, tre, fire, fem, seks. Den sangen på pappa, det er ikke sånn at du går av den. Det er ikke sånn at du er Vi får høre først. Nei! Vi får høre, ja. Du og jeg og Tove. Var det sånn? Du og vi og jeg to. Du og vi og jeg to? Var det sånn, eller? Du og jeg har lite kjent hjemstresning. Og så videre. Hva? Tre skoer ved elva. Vi tar elva. La meg se. Vi kan se en lam. Ja. Møtte vi en frellemann. Ja. Spiller velte på fjolen. Mamma, det visste jeg ikke alt av. At han kunne den. Jeg hørte ikke begynnelsen, Truls. Jeg hørte ikke begynnelsen. Du... Ja, på nå. Du og vi og... Du og vi... Du og jeg og vi tar tjen tre skoer. Tre skoer ved elva. Vi tar elva. Jaha. Når vi kom til England, møtte vi en sprellemann. Hva spriller? Spilte på en fjolle. Sprelte på en fjolle. Spilte eller sprelte? Sprelte. Var det sprellemann, eller var det sprellemann? Sprellemann! Var det sprellemann? Jeg synes du var sprellemann. Overfall! Overfall! Hjelp! La bolla flygge! Og sånn begynner du den 1. januar 1980. Ja. Klokka er 10:10, og det er nydelig vær ute. Klokka er 10:10, og det er nydelig vær ute. Bolla! Ah! Du, kan du en til? Kan du en sang til? Nei. Han ryker, vet du. Ikke sant? Så jeg går ut sikkert. Ikke sant? Jeg går ut sikkert. Vi må si godt nytt til Carl, da vel? Godt nytt til Carl? Ja. Nei! Se la meg! Skal du vise deg? Syng en sang. Ja, bare nå! Ja, da får jeg gå med en gang hvis du synger en sang. Men den må handle om en... Villa, bolla, villa! Du og jeg... Nei. Vi og du og jeg to. Nei, synger du sånn. Jeg og vi og to. Hva? Nei. Du... Jeg og vi og to. Hæ? Jeg og vi og to. Hva? Nei, du og jeg! Du og jeg og vi to. Selv strøskola. Strøskola av elva. Da vi kom til England. Hæ? Nei, det er ikke du. Møtte vi en spillmann. Han spilte på en fjolle. Sprellemann, ja. Var det sprellemann eller sprellemann? Bolla. Var det sprellemann eller sprellemann? Begge deler. Var det begge deler, ja. Hvilken dato er det i dag, mamma? 7. januar 1981 er det, ja. Vi sitter og ser på tsunamien, hvem er det? Vi sitter og... Hva er det vi gjør for noe, Ful? Vi sitter og ser på... Film, ja. Vi ser på en film, så du var bitte liten. Den minnen der finnes jeg. Og du, den vet vi... Vet du hvor den står? Nei. I bunkersen. Se på han da! Så du han da? Han tisser på gulvet han! Åh, så du det? En stor damm på gulvet! En stor damm på gulvet, ja! Da hadde vi bare sånn fortgritt TV da, det var vi... Tror vi fikk farlig til det. Se på han der og der da! Nå skal du levere mamma noe rart. Ser du det? Ja. Nei. Litt sur, og så litt blid igjen, sånn plutselig. Ja. Det
Den, vi skal høre enda mer. I dag kommer Ivar og Kjell en tur. Hvem som kommer til oss i dag? Ivar. Ja, stemmer. Se nå. Nå løper du fra mamma. Du vil ikke ha på deg bleie. Mamma løper. Kan du fortelle hva du ser? Fortell hva du ser. Nei. Hvorfor gjør du det? Snakket du med Siv forresten? Ja. Hva sa hun? Hva sa hun? Være med hjem. Hjem? Ja. Åh. Så hun kan være med på fredag? Ja. Skulle hun på andre jordtrefester? Nei. Nei vel. Du gleder deg. Kan du få julenissepakke da? Eller på pakke? Ja, pose. Kanskje. Pose. Ja, nei, ikke pose, eller kanskje pakke. Ja. Pose. Sette han da. Nei, nå stakken her går det igjen. Nei, nå stakken her går det. Ja, din luring. Den bamsen er jo enda, den liker veldig godt. Åh, hvilken dag tror du dette her er, Truls? Ja, jeg vet ikke. Hva tror du da? Jeg vet ikke. Fyre. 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 Men jeg vet ikke hvilken dag! 17. mai. 1900. 77. Nei, 97! 77 er det vel. Nei, 97. Der går mamma. Fin fjong i årlig, vet du, fra Kreshansan. Pappa. Pappa har slenge buksene og er så fin det som det er. Ja, men nå da! Å, så lang og ferdig jeg var på håret den dagen da. Synes du det, Truls? Nei, der datt den rett ned og begynte å gråte. Den filmen der er det litt mye dårlig på. Nei, jeg synes ikke. Synes du ikke det? Nei, det var fint bilde. Nei, det er noen lyse bilder en gang iblant. Ja. Er det sånn? Ja. Det er moro å ha, tror jeg, sånne bilder. Hei, nå vink. Nei, men har du lært å vinke allerede som baby? Jeg gjør, av et innsøy gjør jeg sånn. Ja, riktig. Jeg hadde ikke trodd at du måtte klare til det, sånn. Så, hva var det du? Nei, det er mitt av mitt lag. Lua som lua. Vet du hvor vi er i det der? Hvor er vi henne? Jeg tror vi sitter på gresset der. På gresset der, ja. Det stemmer. Hva gjør du der, ja? Hva? Hva gjør du det? Du holdt lua foran ansiktet? Ja. Og den lua var fin, husker jeg. Se på han, da. Nei. Nå vinker du til meg. Ikke sant? Jeg gikk i gata også da. Hva? Jeg gikk i gata også. Var du ikke redd for biler en gang kanskje? Nei, jeg var ikke det. Du bare løp frem og tilbake, uten å rekke ut hånden? Hva gjorde du for dag når du stod på gata der? Hva gjorde du? Ikke i dag, ikke nå. Du ble ikke så stor. Hva pleier du å gjøre da? Du går til et fotgjengerfelt, og så, hva gjør du da? Atmobilene. Ja, men se på det nydelige bildet. Det ble tatt dagen vi kom hjem fra USA. Eller? Ja, sånn var det, ja. Ja, men se på den der, ja. Det kommer at du ikke har hår ned i panna som gjør at du blir så fin. Nå er det bakken. Hvor er det henne? Hva? Hva gjør du? Jeg vet ikke. Du ser vel hva du gjør? Sjokoladekake! Han kjøper henne, julebunken. Og du søler sjokolade i hele ansiktet, har du det? Ja. Og på fingrene. Ja. Gjør du sånn nå? Sånn. Nei da. Nei. Jeg får det ikke, sånn. Nei.